Jag har hållit tid som är här och ösne det som lusta sjövart någon. Och för vi under tre lärar hållvis ner som vi kallar kloppa dit när skriften är. Och vi får att bli på 3 kapitel i 4 Mosebok. Vi tar ved i jøkken skapandena. Det som vi ikke løser noe om i øren kapittel i hikkvalget her, det er det som stender om Edens hava. Han plantet jo en ostagær, dette kjenner vi så vel, og sette mennesker her, Adam og Eva i ostagæren. Og så hender det her rævlige, kan man sige. Dette synderlige, som vi leser om i 3 kapitlet, syndafall. Det første verset sier, men ormeren vær sniltar enn ødel andre dyr av marskene, som god Herren er gjørst. Han sier jo kvinnerne, hever nå god sagt, tid må ångon treie, og i orsdagen etter av. Det er typisk, at det kjenner vi ødel så vel. Det er øyelig ofte han djevelen bruker hette våpnet. Han brukar imisk våpen och frösta människor. Men här är det kanske som han brukar mest. Och han brukar det här på ena vägen. Han låter iva folk. Han får också ivast. Vi kan först finna också ivast som han vunnit en rävlig han säger. Och han säger inte att det är så, men han säger, är det så? Eller säger han vackra hattar. Och passa det här som han säger. Det sitter ett av som tränar och så tar var ett god gott, så blir det klok. Och han darar kvinnorna. Ja, onkel grunne kanske att så anfallda sövande i Moseboken om skapandena. Och som då grunne att det är att det är sån armen tog sig vet det. Men det tror inte grunne att det är en verklighet. Vi känner att det är så öliga väl är det som fråga. Inte minst att Jesus levde. Ettler antar fär in i människor. Så kunde det ösna fär in i armar. Det ständer om öjna tar som Jesus läckte. Han säger vid namn mot illig i ävn tog vidare nekver. Mären säger det, men för vad han säger det? Vidare nekver säger han. Djävulen och där andra andan fär in i människor och ska styra människan och styra tanken och ända munnen om vid först. Så det är också ment till att göra det för affären i en arm. Så jag tror inte flänna att. Allt som flänna är skriftene. Det är för en det att det skammar. Och bara insöka själv och borta av er. Han tar alltså kvinnorna och kvinnorna lockar mannen i ett ös. Och så kommer god efter orsdagarna visa dig. Och ta röjna dig, ta det runt att pjössa på sig vid blåvån. Ta med over här, nästa på ungdomsmöten i Kjörskål, det han tar sig om det här. Att det är runt att pinta sig vid blåvån. Tog i dig, det var något skett, egen var öppna, det är blickvavost, och runt av fjällar som skam, och det är ötta och god. Och skam, och ötte var kommit in i stegen för glädje och frior. Och så är det för människor. Det är så frifullt allt, men när vi är lydelböten, är oskyldig. Och så kommer synden in. Och hon har lägger allt. Och så människor han så blickvast vid och själv och vid öttas god. Och vid bänken för gode. Men här är det sent en frälsare. Jag vill säga att det är Bibeln är en bok som talar om dom och nej till hus ändamålet vid skriften om till att visa människan att en domer kommer i synd men också att visa en utväg som god utgörst. Och det är fantastiskt att man ser det på ena vägen och så första blöden och här i gamla testamentet att han visar av dessa lossnarna som god atleiser och från även har sett sig fyra att göra. God säger så vid Adam kvar är du och Adam säger
I fjallte med 4 dagar. Då I rattest. Och då var nätchen. Och Gud säger, hur lät det vita att det var nätchen? Och så säger han, jo, och Gud säger, att du har tränat, ja. I att tränat, men så skilte han bara konsten att det var hon som lockan. Så var Gud att ta sig Evo, och hon skilte på armen. Det var armen som hej gjort det här. Herren för så ta sig armen, och det ständer I 15. verset. Han sier, jeg setter fortjenskap mellom te og kvinnerna, mellom tukt avkom og hennare avkom. Han stender der. Hvor er han? Det Kristus. Han skal såre høtte og der. Men du skal høgge han I hæl. Og han er så han høgger enn I hælen, enn han. God er ikke bare 4 om enn. Og han slipper enn å herske og hesar I gjør. Men God har haft alla tøyna fra det han skapte. Og han sier okkur, kunngjør okkur det I skriften om, at hvordan atlan den kjønnen hun kommer øyla tøylig fram, da man leser skriften her. Det God åpenberer det, anfalt for okkur. Og han fer ein det fullkomlige, at gjør enda av Satan. Men en högg Satan I hälen och han lägger ett god, inte han färgslagt ett god, men så lägger han efter ockum. Som god hever älska och frälst de som har tid mot honom. Och han lägger efter alla mannaarterna och han lägger och röjner att göra allt vad han kan till att skäja Guds verk. Ska hugga han I hälen, men han ska såra hötte att det är. Och det är för Herren att såra hötte av Satan fullkomliga. Och vi är I sådana tojon, och det har vi kött. Allt detta gånger I uppfyllelse. Han får att komma efter, täcka sina bror hem, som samkomman och tryggvande. Han får att komma ner av hjörna till Israel och frälsa Israel. Och han får att göra hem ända av ödelhemsvält. Hatta läser vi om mittel Anna I Daniels bok. Her Daniel tåsar om 4 rujtjer av dem som har vært. Babes rujtje, Medar Persar rujtje, Grekkalands rujtje og Romara rujtje. Og han sier at disse rujtjene er fattla, og måtte enda han kommer så et rujtje opp av det gamle Romara rujtjene, og det vil øyne fattla, og så stiftar Herren sort rujtje av hjørne. Dette kommer tøyelig fram I Daniels bok, og Herren blir konkur I alder og allar av. Setst av tronen av Kristus. Og Kristus konkur, tøyre 8. Da vi kommer til 21. vers I 3. kapitlet her, så stender etter nækka som slående. God Herren gjør nu Adame og konu hans klægi ur skinne og kladde teg vitt av ham. Herren hjelpte dem, han hjelpte dem. Det kunne ikke bli genga I som bløv, men dette var ikke noe godt. Og han framskaffet skinn til deg og gjør dem skinnklær. Så han som har skapt alt og kan alt, han kan ha skapt skinn, men I tryggve er blå I flott I her. Han simpelthen drivbjød dyr, for at jeg skulle få et skinn. Detta talar om det som Moseböckerna så fotlar av om alla offringarna. Det kommer vi tid 17 I Moseböckerna. Alla offringarna, särskilt 3 Moseböck. Och alla dessa här offringarna där talar om att Jesus kommer till jörna och han är det fullkomna offret. Och allt hit är bara skuggaminter som oss var kjær på kallat det I en bøkja ser. Men Herren Jesus Kristus og frelsar det fullkomna offer. Jeg lukker ned meg vidt av 22. verset I øysene. Aktor. Det stender her, og jeg nevnte om det 26. verset I 1. kapitlet. Her stender det etter øysene, og nå stender det aktor her. I 22. kapitlet, I 22. verset, I 3. kapitlet, at Herren sier så løyos, menneskjan vården som øyn av okkon,
flertal. Hetta pojkar fram och motor, ett lätta visar okkom att god är flöjre. Han är en god, men skriften är lära att han och soneren och fär och hela anden är åt. Da Jesus sendte apostlarna ut och prædika evangeliet, så säger han, døype tar til navn færsens, sonerens og hela andans. Og hatta strujas människor men hatta inte strujas att det är så lös att fyrte tro öjninhöjten eller tro öjnden inte nämnd närkastan till år i skriften, så talar all skriften tro öjndena. God är fären, soneren och hela anden. Det kom 4 kapitel, så kommer vi till tjänste. Och det är sjön om Abel. Abel, Kain och Abel. Kain var den äldre. Och det är en synderlig söva och omätliga trist. Därför bara är offra, och det ständer att Kain bär fram ett offer av gröjene av hjörne, och Abel bär offer fram av de frumborn och fylsöjnen. Och Herren vill inte skydda, eller han hukte inte efter offren till Kain, hukte efter offren till Abel. Och detta ska jag lära oss till att han bär fram gröjorna i hjörnen. Jag vill tala att han nyttar inte för att vi bära fram. Hur så gott och välmått det är. Hur så goda och regerar er. Det hjälper inte hvis vi gör det för att toknas god. Alla åkara goda gerer är som en skiteplagg för honom, säger en professor. Det kan inte brukas. Men offret och Abel pojkar fram emot det här, att nu är det efter en offer, ett dyr man dödja. Och talar efter fram mot Kristus, och tog hukte god och hetta offre. Hetta tokna i stånd. Men stedet för bodja sig blev Kain ytler. Han blev rasande innan god och innan bodja sig. Som övund på belöjtjen. Och det synderlig händer, han blev så över, han dreper bodja sig till rävligt. Och jag huxar om det här, där Adam och Eva stod vid börna till Abel. Hur så fruktligt det var ver. Vid de inte hettar ändan det där, vi vänjas aldrig en vitta. För rävligt att stanna framför ett lojk. Det är så honaligt. Och som är orska slett i huvud inte. Jag vet att det är som människor orska slett i huvud inte. Att komma här som ett lojk är. Det är inte det som är naturligt för oss. Det är onaturligt. Men det är en pastor av lojven och som man ältes blir det mer och mer vanligt. Det är 4 år. Och man vet så mycket till det att ändan så. Men jag minns sist tar jag först för att göra det intryck av mig. Jag har mist om en åren och jag kände honom lite och jag minns det så han, men det gör inte så väl intryck. Jag smådrar något ta men tar på mig la logik där. Det var ett ohonalt och tjejligt. Jag vet inte hur man ska säga, upplevelse. Jag vet att det var en verlöjs, man visste det att Louis är så löjs, men det är också ägna och lite så löjs. Och vi ser att det är färren, här ligger bara ett tält efter som personerna färren ur. Och hon är inte det. Så också dra till att stanna framför detta första fär. Själv hade det skilt out och så var det ända ett brövormår. Synden har en rävliga filter och ett par människa må ha också om det att man inte tackar det lätt vid syndene. Synden är rävliga filter. För han som inte vill trycka Bibeln och det som Kristus gör för oss är utan vannlockeliga äviga filter bort från gode. Men det är också en filter för tryckvande människor som inte anser sig för oss tryckvande öll. Hvis vi inte anser oss väl så kan det ha omätliga tjejliga filter för oss i lögn och ner. Så det är något som jag håller oss längt bort ifrån. Vi blir omgått och fullkommen,
Men vi øya er flutja undan syndene, og Satan øya vi da stamte møter. Da han kommer vi så innom sny alloppen og sier, hev noe god sagt. Vi øya standa fast og i møte og trunne, som det stendt skriva. Det gjenko, det var en syndarlig tøy, at han var syndafall. Det kommer fram her i 4. kapittel, enden av 4. kapittel, 16. vers, kommer det fram at det gjenko 235 år, 235 år fra Adam, ta var det byrja at akalla Herren. Så hette var en mysk og svart tøy som kom at han har syndafall. Og synden grøv seg. Her leser vi i hans kapitlen bæg hukmau og hev sjuko og øvund. Øvundene så gjør vi her til Kain. Så leser vi da mann her også i 4. kapitlet som kallas for Lemek. Og han hukmauier og øntor som er. Og han har langt brått i øyne regler til god da han skapte så sier han mæveren skal fære fra fæger og mæver og haldes til konesøyne, ikke konesøyne, konesøyne. Men hesen så finnes det tvær. Og han var øntor til mæveren. Han sier, det stender i 3. verset at han sier vi konesøyne, Ata og Silla, høyre i årmøyne, konor lemek, lust etter tog og jeg sier, jeg dreper en mann for hver svar og jeg får, og en drong for hver skursel og jeg får. Tog vi Kain hemtur sjeifalt, så vi lemek hemtur sjeialfjers ferer. Så dette var en hukmau i mævur. Da vi så kommer til 6. kapittel, og vi kommer til Noa, så synes jeg til at her tåser han om siløyse. Siløyse har gripet seg og en honalig nått av hjørne. Og nå det sperret her at han finner seg tver koner. Men det stender at han finner seg som nekva koner som tar med en liste. Lister menneskens og kjøte og holde og gyrnten hadde finnet valgte av menneskene. Vi leser her, ta inn menneskene for han nøres og hjørne og døter fattestøymon, så godsinene av menneskedøttene var vekrar, og tar tog seg koner som mennesker som tar med liste. Ta seg Herren, andemoen skal ikke til evig at tøyer strujast vid menneskene, og i vittlingsøyne til holdt, der tørra skulle være 120 år. Herren skjer aldri 9 til 120 år, det skjedde ikke så vi åkte vekk, men vi sørger at vi leser utgjørende første Mosebok, at aldri fall, og han fall, inntil han kom nyer og det som Gud har sagt. Vi så ikke her, det har blivit så ringt at Gud sier Noa, at det er for å få komme hjørne i vattnet, at det er med den æra synder, så er det siløse som særlig er nevnt. Så det vil jeg så ikke at det er utgjørende skriften her, at det er sånne øylige dømer kommer, særlig dømer, det er alltid siløse oppi i. Og det er øyre tala til åkken i det. Vi lever i en land som siløse finner fullkomlige ivrhånd. Ongen skulle tro for 40 åren så gjerne at det får være så i så fargen som det er det. Trykker ikke nekker har jeg kunnet tro det. Men det er hentan synden har finnet fullkomlige ivrhånd og har tid valgte og med folk okkara. Og dømer stender for framman. Det sier Guds ord. Det sender en dømer for framman for alle syndene som blir gjort der og færa fram. Men han som bodger seg for gode og teker med honom, han blir bjerga av rundan dømen. Og Herren byr Noa gjør en ørsk, og her var øyne kvar velkommen inn. Men det enda vi da får bære Noa og hans familie inn her. Men det stender om Noa at han levde ved gode. Og Anna Petrus brev 2:5 sier at han
var en praktikare rättvisorna, så han är praktikare för folken. Och han har sagt att detta god sier det här, tog bygger detta skipet här, om det så ser örst ut. Han byggde det ju upp i landen, och det flent och äter någon, og ingen får inn utan hans egna familie. Og vi kjenner hese søvna, og skal ikke gjøre morbierne, og minner okken, etter hun en mynd, og Ørsten en mynd om Kristus, at Kristus. Og en mynd om Kristus, hvordan han okkara ørsk, så mange som løyta inn i Ørstena, løyen og løyta inn i Ørstena. Da vi kommer så langt ut, hendt av når Jøgno Fyrste Mosebok, så hon særlig om 30 personer, eller 4. Det attarfedrene, patriarkene som kallar det. Tøyen fra Adam til Abraham var 1946 år, har vi finnet det til etter omkron som ja, det ligger om 2000 år som gänga fra skapandene til Abraham var føtter. Og så det særlig søvann om Abraham, søvann om Isak, og søvann om Jakob, som vi finner i Fyrste Mosebok, og så søvann om syners Jakob, Josef og brødrene. Og jeg har alltid, hvis jeg har hukter etter klokken, så har vi enda vi steg en halvann timme. Men nå får jeg attacka og lese noen skriftstøv opp, kjøtt, her i Fyrste Mosebok, som til frabående og lyfter, som alt ganger ut i Fyrste Mosebok, ytla tølja og i Mosebok. Og dette viser dere hvordan alt ganger ut. Skriften en profetabok, alt ganger ut, og så løs som hettar gikk ut, så løs nekv annan ganger ut, så gjerne, alt han var Mosebok, til jo ganger ut, høves profetien Kristus er ganger ut, han kommet nye her, til jo det som mennesker skulle, jeg må si, jeg skulle øyde at de minnast, nekv vi kommer sånn inn av Daniels bok, Johanne, og nekva du så stend Daniels bok, der han skal være som konkur og alt det her, det etter å genge ut. Men alt fer å genge ut, det kommer å være viss i. Og nå får jeg lukka teka nok stå her, og sutja hvordan alt gjekker ut. Og i 20. kapittel i Fyrste Mosebok, vers 4, sier Herren, «Tog om tjej det lat jeg rekna i hjørne, 4 dager og 4 nætter, og jeg tog inn i hjørne alt livande jeg har skapt.» Hetta gikk ut langt i samme kapitlet, kjent av vers, ta jeg tar tjej dagene hvor ringner kom vantloven i hjørne, og 20. vers var hattar, og 12. vers, og rekne streimer inn i hjørne. 4 dager og 4 nætter. I kapitlet framan undan, vers 13, ta seg god ved Noa. Jeg har gjort av at jeg skal gjøre enda øtlenholdet, og jeg har fyllt hjørnet vi året. Nå skal jeg forkomme begge tøymon og hjørnet. Og dette kommer ut, i kapittel 21, ta døy alt holdt, og jeg hjørnet rørtest. Fuglar, fær, vittdyr og alt smådyr, og jeg hjørnet skrio, og alt mennesker. Så kommer vi til en egentlig viktige frabåan av profeti. Det i 12. kapitlet, de første versene, 8-3. Her stendur, Herren sier vi Abraham, «Fær ur landet tøynum, fra skilfolket tøynum, og fra huset færistøyns, til landet og jeg skal vise til her. Jeg skal gjøre det til størst folk, jeg skal signa til og gjøre navn til størst, og du skal være signing. Jeg skal signa til og signa til, og han i ter bannar, honom skal i banna. Og i ter skulle allar atter av hjørene være signaer. Dette en direkta profeti om Kristus, og Abraham fær hetta trutja ferner.
Det stender endetidig i 18. kapitlet, 18. vers. Og i 22. kapitlet, 18. vers. Så gjennom personen så har Isak etter lyfte, og i 26. kapitlet, 4. verset, og i Jakob, Abbasonen ferda i 8. kapitlet, 13-14. Da finner alle hatt lyfte at tor skulle få landet, og at afkomtorra skulle være til sikning. Og hetta egentlig ut. Hetta gikk ut vid Kristus. Da han kom til gjerrar, for å frelsa heimen. Og Isaias profeterer langt om det her. Han sier i 24:6, han sier, «Til å lyte at du tjenare min, til å få atter Jakobs atraføtter, og la jeg heimater innan frelst og la ut Israels. Nei, jeg skal gjøre det til Jevs høytninga, så frelsa min kan nå at enda gjeraren her.» I Apostlasøvene tror jeg leser vi at Peter taler, etter at han var lekt en mann, og folk de var offeren, og Peter helt noe taler her, og han sier i talen etter her, Moses har jo sagt, profet, og som skal Herren godtykkere røysa deg opp av brøren tykkere. Han skulle til høyre i øtlån som han talar til tykkere etter Kristus. Og så skal være at vår sal som høyre ikke han profet skal være øyder for noen. Som løyes, alle profetene fra Samuel ut etter som mennesker som har tala, har også sagt at hese deir skulle komme. Tid og siner profetene, og siner sottmålans, og i god gjør det vi fedrer okkara, da han sier vi Abraham, og i afkommet tøynen skulle atler atter av hjørne være signajer. Til tikkara fyrst sende god tjenere så inn, ta han røster han opp av signatikken, ta i øyne kvår tikkara vender vi fra ildverskene så inn. Det en stor nøye over Israel. Israel var reka i Kristus. Han levde 3 år mitt i prætikaie, og han lukket av krossfestet deg han. Vi hånden godleiser romverien. I hånden torra. Vi reka av Kristus. Men Guds nøye så avmetelig stor. Og han sier etter her, til tikkara fyrst sender god til henne. Og det ble jo også nekve jøter omvendt her. Det stender at det ble 3000 frelst. At han var en av talene som Petra har hilde. Og så etter lykkes jo at han hese talene. Det ble kommet talene på 5000. Men så gjør vi til at prestene og tar lærte, tar som til å være klokere, tar reka av etter her, og tar stå og møter. Stadvekk. Og så tar vi lese apostlarna, så gjør vi det at tar færre i til høytning av Paulus. Han ble for bortsett av nesten, bare at tale for høytningen. Da gjør han det reka av. Og så ventet det seg til høytningene. Paulus ble en høytningapostel, og han var først til å sette foten på landet i Europa ved evangelien. Og han stammer alle de skikkninger som Europa har vært 4. Og Europa en lagen støy i det, hva i kristendom skal vi vike. Det løyte av til kristendom som Paulus og apostelsøren taler om, og i Europa og i Farion. Det om etter løyt. Det nek som kallar seg kristne, men som ikke kristendommer. Men Galatara brev 3:16, det sier øysene nekka som verst av nema vi. Det sier, nå var lyftene given Abraham og avkom i hans her. Ikke stendur avkomon som om nekvar, men som om øyn, og avkommet tøynon, og det Kristus. Så Paulus sier at Abraham fikk et av lyftet, det stender ikke afkomon, men afkomet, det viser til Kristus. At det var Kristus som var frelseren. Han traveren i alle bøyblene. Han sier det selv hvor vi tar på her, som har fylltes vi og tog seg vi, som har vært til Emmaus.
I første Mosebok 12:6, her leser vi dette. Men Herren åpenberer seg for Abraham og sier, avkomme tøynon gjev i hetta landet. Ta rost til han her, herran og altar, honom som hei åpenberer seg for honom. Og så sier han videre, i 13:15, men Herren åpenberer seg for Abraham og sier, afkomme tøynon gjev i hetta landet, ta rost til han her, herran og altar, honom som hei åpenberer seg for honom. Henda dagen gjør det Herren sattmål av Abraham, stendte så i 15. kapitlet, og sier, jeg kommer til noen gjev i dette land, fra Egyptalands å, et større, ånne Efrat, til land Genitta, Kinesitta, Kadmonitta, Heditta, Perisitta, Refaitta, Amoritta, Kananitta, Girgasitta og Jebositta. Og her så liftene, så gjør vi det ganger ut ved Josua. Og Josua bør lese vi den til Josua, teker dette landet fra her som folkeslov. I 8. kapitlet taler han til Abraham og Sara i verset 20. Ta sier han, neste år om hese tøyene, kom i atter til tøyen, og ta hever Sara kona tøyene sånn. Hette hørte Sara i kjaldorden, at han fyrer han, og hun var 5 år, og hun flente. Dette lever så utroligt. Men god har jeg henne. Og da ble hun bensjen, og hun vil ikke være vitt at hun er flent. Men hun har jo flent, ettes ned. Men for det gikk det ut. Herren er sagt det. Og det stender i kapittel 28. Herren viser i Sara, som han har lovat. Herren gjør det i Sara, som han har sagt. Så vil han gjøre vi 8 lyfter, som han har givet. Han får alltid gjøre det som han har lovat. Og han får alltid gjøre det som han har sagt. Dette øyre at betrykja okkon, at gjøre okkon trygg. 15. kapittel, 13. vers sier, ta sier han ved Abraham, ta skal du vita, at afkom tut skal byggva som fremmand i øyne land i ikkje torra. Ta skulle være trælig av folkene her, og være ytla viffæren av tøymon, og i 400 år. Hetta gonger ut, vi og Mosebok, 12. kapittel, vers 4 til 41. Tøyen og Israels menn hadde bo i Egyptalandet var 430 år. Just han dagen, de 430 årene var enda, for alle herrans av Egyptaland. Og kapittel 35 sier, landet og jeg gav Abraham i Isakje, ta gjev vi her og afkommet tøynom, etter det gjev vi land. Og dette her er det samme, og dette gikk ut vi også. Og så 46, versene 2-4 og i 1. Mosebok at enda. God sier en sjøvn om notten av Israel. Jakob, han sverre, ja, her er jeg. Ta sier han, jeg er god færstunds, øttast ikke fire, affæra til Egyptalands, så jeg skal gjøre det til et størst folk her. Jeg skal selv komme vittar til Egyptalands, og jeg skal løsne føre til atterhæene, og Josef skal legge eget henne sammen. Og dette her tjekk ut i Mosebok 12:31 at de fører ut atter. Han sier igjen, jeg skal føre til atterhæen. Jeg skal selv komme vittar, sier han, og jeg skal også føre til ut atterhæen. Og dette gonger ut i Mosebok kapittel 12:31. Da stender, og han, farao, sendte om nottene bo etter Moses og Aaron, og sier, gjør det til, og færre sted fra folkemålen, og bæg tid og Israelsmenn, færre sted og dorske herren, som det var sagt. Det som er en sted i møter, og vi kjenner alle om det er rævlig, og i legginger som fører i Egyptaland, tog han ble via herre sitt hjerte. Fer etter fer. Men her, nå er han her, øyla vannlokkan hend, at alle var frumborn og døy. Øysen sånn og fara, og den frumborn var deier. Og nå sier han, ferdig av sted, og det stender at Israelsmenn tar mest som råk og deg ut, tar skjøtt og vi dodja hver øyn.
Så får Israelsmenn ta av sted ur Rameses og tog løgene til Sukkot til gang og okkur 600.000 manns, omfram kvinner og bøtt, og vi leser i kapittel 13 og 14 om at det her. Ta i det førre ut, og det førre i jøkken reie hav av torren og ut i øyemørsene. Og det her er en signa, det er her som vi da har fremme i kveld. Vi takker der Herre, for at vi har øyet ut år, og det stender at alt som av er skrivet åkken til lærdom, så vi tåler og trøstene som skriftene er djeva skulle jeg vevn. Vi leser, det er hun alt å lese om dømene, men til hever alle tøyene, i større nøye tøyene, og en hår åpna til øynekvann, som vil flytja til tøyen undan dømen og deia. Vi ber for de mennesker som lusta, at vi skal sutja her nu i endans tøy, nu i alt gonger, vi måtte endan om, da sutja vi da ötlund teknum, bæja at vi som fyrir fram i middelen okkara, og at vi som hentur høymenum, at det rævlig våpen, og alt, alle der høttaner, som høtta okkom, det er enda tekjen, det du sjálfur sagt, til lømme kjærskjoltaner, at det er et enda tekjen. Vi ber vi fire okra folkje, og vi takkar deg for hesa løtene, og Jesus er dyrebare navnet. Amen. Så får vi ta synsja nummer 651. Det her er en sanger som han er okra frelsere og deia hansara for okkon. Vær til for meg, vers 4 med, at Jesus gikk en tunga ved, og slien tårna grunder vær. Vær til for meg, han krossen bær, og jeg halte at vi synes jeg bare hentet sangen, at rett, og takka for okkon i kveld. Det er en som heter Jotham White, som er gjørst hentet sangen, og Victor Danielsen tutte. 651. Allt fire med
Ja, fire med, in reis